Jeg bare få sett hva han Per og som jeg hadde i stad. Altså, vi hadde 12,64 volt ut ifra den boosteren. Og så hadde vi 4,14 A ut ifra, eller på strømmen. Hvis vi har Ohms lov, da. U er lik R MGI. Da kan vi òg ta med trekanten. R og I. I dette tilfellet skal vi, hvis vi holder på R-en, så er det U delt på I. U delt på I er lik R. Så setter vi inn UN, som er 12,64, og deler på 4,14. R-en blir da 3,05 ohm. Hvis vi nå skal gjøre det samme med effektformelen U, og vi tegner trekanten der òg. Så da har vi altså I gange U er like med P. Vi får Vi setter inn I-en, som var 4,14. Og vi ganger det med spenningen. 12,64 er lik. Og på kalkulatoren så får jeg da 52,33 watt. Og Pero, da var jeg 55 watt Pera. Så det er vel det nærmeste en kommer.